Kjære lyttere, velkommen til en ny episode av Fotballprat. Mitt navn Stian Johansen, og det var like før jeg ga opp livet mitt nå. Vi har hatt Joel Mvuka på Patreon, men her sitter jeg dessverre med Kinni Grevald, mannen som har kun én iPhone-lader i hele huset sitt, og der er snakk om et hus til titalls millioner, hvor det bor 8 generasjoner med indre, og alle sammen deler på én lader, dessverre. Alle hus koster titalls millioner nå. Det er jo største kriminelle mafian som finnes i landet. Det var veldig hyggelig å være med i den Patreon-episoden hvor de viktigste folka i podcasten var med. Og det var skikkelig hyggelig at Joel var med. Så har vi egentlig byttet ut da. Joel med en kamerat her. Kanskje han kan introdusere seg. Kutta ut Pepsi. Nei, fordi først, før det så må vi spørre. Du har ikke lagt skål på Ila enda, Kinni. Jeg hørte at du var med på noen bizarre greier som skjedde nå i helgen. Kan du fortelle litt om det før vi går videre? Bizarre? Ja, Linkvist har rikket ned. Gratis, kompis. Nei, vi snakker om deg nå. Var det 13-0 dere tappte? Ja, men det er jo... Det var ganske bra gjort. Hvem møtte dere? Frigg. Og dere, du spiller for Åskollen enda, ja, ikke? Et lag i Oslo, et tredjedivisjonslag i Oslo. Jo, jeg spiller også for Åskollen fortsatt, ja. Men det var en ganske bra prestasjon, faktisk. Det er en av de bedre kampene man kan slå seg selv på brystet og si hei, dette var ikke så gærent, ass. Bra prestasjon å tape 13-0. Jeg greier ikke å kjære seg til å si det. Nei, men når du ser kampen blåses i gang, og du ser lagkameraten til høyre og til venstre og foran og bak, så skjønner du at, hei, 13-0 at 13-0 er ikke så gærent. Det burde vært mer. Hadde jeg vært Frigg, så hadde jeg vært misfornøyd. Men det var jævlig merkelig. De jublet som faen i garderoben etterpå. De gjorde det, ja. Ja, aldri opplevd det, faktisk. Nei, det er sykt. Ja, 13-0 er jo noe å juble over, da. Nei, fordi det går forbi. Det går forbi det å juble i garderoben, skjønner du? Når du vinner 13-0, du kommer mer inn i garderoben og sier, ja, og liksom, det har ikke vært kamp engang, skjønner du? Det ble for dumt. Ja, det blir som å spille en kamp i 5. divisjon når du vinner 12-0. Så du ikke hopper i garderoben etterpå. Og så er det sånn at vi har en mann til med oss. Men det var ikke det sykeste. Det var ikke det sykeste den kampen der. Hva var det sykeste? Det var at treneren til det andre laget, han ventet til 89 minutter med å gjøre bytter. Han bytta ikke før i 89 minutter. 89, da er det bare et par spillere som fikk lov til å komme inn. Jeg bare tenkte, hva skjer? Han hadde bytta til pause, altså. Ja, selvfølgelig. Du hadde tenkt, hei, dette er en fin anledning til å la de som ikke har fått spille så mye få spille. Hva slags trener venter til 89 minutter og 13-0 med å la noen komme inn på banen? Kan jeg ikke ha hørt på podcasten og være litt irritert, da? Det er faen meg dummeste jeg har vært borte i noen gang, altså. Linkvist, spiller du 90, eller? Skal dritt i det her nå, vi må gå videre til Linkvist. Dere skulle, her er det to gutter som snakker, eller menn som snakker om at vi skal være kjappe på i dag, og så er det 5 minutter om piss før vi kommer i gang. Kristoffer Linkvist, du har fått skryt. Er det? Skal jeg lese det opp? Nei, jeg trenger ikke det, altså. Det er ikke... Mannen som løper med klokka på løpebaner. Og så er det sånn at du har fått, det er det når vi snakket sammen med Link, så alle løper imot klokka på løpebaner, men du løper med klokka, og du var satt ut av den ene posten jeg la ut på Snapchat, eller Snapchaten jeg la ut, og at en dame løp mot, eller det var helt sykt, hva er det du mente der, at du ikke skal løpe mot klokka på løpebaner? Nei, jeg mente omvendt, det var bare, det gikk litt fort i svingen. Og så er det sånn at det er en DM på Insta, sett bort ifra at Ørn tappte mot Eik og Nerik, så imponerte Link. For en mann! Han bør være stolt av seg selv. Link? Ja, det er hyggelig for det. Få skryt når du bytter klubb og tar dem ned til tredje din. Ja, det er ikke verst. Det skal faktisk sies at jeg fikk melding av treneren til Eik etter kampen. Og fordi de måtte bytte spillere på midten, fordi jeg vasket dem så hardt i første gang. Hva ble resultatet? Vi tappte 1-3, ser jeg. Det var faktisk... tap vasking. Hvis du sier det, så var det faktisk... Var det noen jeg møtte på også som sa at hei,
Han Lindqvist, han er ikke så dårlig, altså. Nei. Man, jeg er bedre på fotballbanen enn på løpebanen, Kenny. Det må du være. Jeg setter ikke så mye tid. Og bedre på telling. Ja, det var det jeg mente. På løpebanen så klarer du ikke engang å telle, så ja, det er bra at det er litt pausere i fotball. Det er faktisk ikke bra. Nei, det er en tung mandag, Stian. Men vi er jo nedrykksspesialister, vi som sitter her. Altså... Jeg er opprykksspesialist òg, da. Hæ? Jeg har rykka opp to ganger med Lyn. Ja, hva da? Nede i fjerde divisjon? Femte? Hey, la meg, kan jeg tredje påpeke divisjon, noe? Andre divisjon, spilte du noen av de kampene, eller var du skada? Ja, nei, jeg spilte. Jeg veit ikke. Jeg har hørt at du nei, var mye skada de 2 åra du var der. Nei, ikke første året. Du får ikke være opprykksspesialist med å rykke opp fra fjerde til tredje. Tredje til andre, kompis. I hvert fall ikke med Lyn. Det er gråsone. Ja, det er gratis. Det er gratis passasjer. Ubeseira. Det er gratis passasjer. Tenk å spille for en gammel storhet i norsk fotball, og så rykker du opp, og så sier du at fy faen, jeg er opprykksspesialist. Det blir det samme som å spille i Vålerenga i dag og si jeg har rykka opp med Vålerenga. Kompis, jeg har rykka opp med Mjøndalen. Det er en prestasjon! Det er en prestasjon! I hvert fall med de P. Diddy-festene du og Vegard Hansen hadde. Diddy-festen, herregud! Ain't no party like Diddy party. Jo, det er det. Det er Vegard Hansen-party, og der har Kiddy vært. Det er helt sinnssykt, faktisk. Det var en prestasjon. Men Lyn er jo faen meg Kiddy, har du fått nytt bakgrunnsbilde på telefonen, eller er det nytt Har du? Fy fader, har du malt veggen hjemme? Dette er bare redigering i høy klasse, kompis. Jeg har jo drevet med litt IT og sånt på fritida sjøl. Så jeg bare Jeg tar det studiet du går, det tar jeg bare på fritida. Og dette her er klart å mekke på sjøl. Til dere som lytter til den podkasten, så er det Kinny som har varta opp med bakgrunnsbildet av Lindqvist i Ørn Horten-drakt. Fy fader, for en kjekk mann. Litt sånn for å hedre sesongen som har vært nå, da. Ja. Så du har fått deg drakt i bakgrunnen? Ja, jeg har jo Lindqvist-drakt? Tredje rett til godset. Gammel klassiker? Gammel klassiker. Er det seriegullsdrakt, da? Nei, det er det ikke. Nei, det var det ikke. Det var jo... Den sparte du ikke på. Nei, den ligger nede i garasjen. Men nå må vi rulle i gang med eliteserien her, da. Ja, før vi går til eliteserien, siden vi er så godt i gang og surrer rundt grøten, så Obos-ligaen, Lyn, sin fjerde hjemmebane for sesongen, er Koffa Arena. 4 hjemmebaner for Lyn i løpet av en sesong. Det er helt, helt ekstremt av Oslo kommune. Og så? Det er ikke Oslo. Er det Oslo kommune sin feil? Ja, de eier og drifter Bislett. Og de har leiekontrakt. Ja, og så mest sannsynlig så får de i gang, ser det ut som de får en avtale neste år, da. Det er både dame og herre laget som spiller, og da kjører de på med undervarme og sånn. Men gresset har jo vært helt katastrofe. Så Lyn skal spille på gress neste år? De har spilt på gress, men det har ikke blitt mer enn 5 kamper på Bislett ennå. Fordi det er findings og hele, det er jo så mye greier. Ja, de bare med en gang de får en bedre pris på noe, så leier de ut, da. Ja. Fotball er ikke lønnsomt. Det så vi i Telenor Arena. Fotball er Lyn er ikke lønnsomt. Nei, du leier ut. Tenk at du må ha gressdekk og alt, da. For at noen skal spille fotball en gang i uka. Annenhver uke, forresten. Ja. Trene litt og spille kamp annenhver uke. Det blir dyrt, da. Vålerenga. Endelig stempla som seriemestere. Seriemester i dag, ja. Og Vålerenga damelag. Seriemester for andre år på rad. Det er viktig å få Vålerenga opp i Eliteserien, altså. Herregud. Ja, Det blir skrevet mer om Vålerenga enn det blir om 50% av klubbene i Eliteserien. Ja. Det er jeg helt enig. Jeg skal ingen gratulere damene? Andre seriegull på rad nå? Jo, kjempebra. Skulle bare mangle. Ja, det er jo masse gratulerer. Vi har jo prøvd å få tak i en damespiller her, men jeg frister ikke å gi gratulasjoner til folk som ikke svarer på meldinger, nei. Dette har vært Dette er litt sånn pinlig, men hvis damer har lyst til at fotball skal
at det skal være litt fokus på damefotball, så må det jo faen meg gå an å svare på en melding. Det er ikke sånn Vi at har ikke sendt melding til så mange, men vi har prøvd også å få tak i noen damespillere til å komme. Ja, vi har Snakke om prøvd. forskjellen mellom herre- og damefotball. Ja. Hverdagen for spillerne, hvordan det er. Og snakke om karrieren til Ja, vi har jo dem lyst til å sette som litt er med, da. lys på liksom forskjellen og sånn, men vi får jo ikke muligheten når Jeg driter i forskjellen, men jeg forventer at når jeg sender melding til en dame, så svarer hun. Det er sykt. Det der har du lært av Vegard Hansen, tror jeg. Jeg kommer hit, og det er gamle sånne quotes etter fra Vegard sin tid. Ja. Nei da, men faktisk, det er jo litt viktig, da. Det er ikke Erling Haaland vi prøvde å få tak i, liksom. Nei, men ikke bare det, men jeg så jo nå at damelaget til Godset, som spiller forslaget til tredje divisjon, da. De spilte jo en opprykkskamp, eller om å spille til opprykk da, mot Sandefjord. Og det var jo faktisk 1500 stykker på stadion til Sandefjord og så den kampen. Oi! Det er jo Nesten bra, like da. mange som herrelaget har. Ja, faktisk. Det er sykt. Ja, herrelaget har vel kanskje 2-5, maks 3. Ja, så det var jo ganske bra med folk på den kampen, liksom. Og det var tredje divisjon, så Dette var tredje divisjon. ja. Det er håp, altså. Så det er håp, men det må bude på. Det må man. Og da kan vi rett og slett kjøre i gang med Eliteserien. For det Skal var vi det noen starte? som bydde på, så var det i hvert fall Sandefjord oppe i Molde. Oh, Robin Hood. Fy fader, altså. Årets første borteseier. Det måtte jo komme. Altså mot Molde, da. Tar fra de rike og Seg selv? gir til Bonn. Jeg gir jo bort poeng i hytt og pine der nede, da. Ja, det som er sinnssykt, da, som dere ikke tenker på her, er at Molde er på en måte kasta ut av andreplassstriden. Mens Sandefjord gjorde ikke bare det. De gjorde så også at de er over kvalik. Sandefjord endra topp og bunn. Men det har vi sagt om Sandefjord hele veien, er at Sandefjord kan vinne hvilken som helst kamp. Sandefjord, ja. Det som er sykt, er at Sandefjord taper mot alle de lagene der nede, men det er Sandefjord som har slått Molde og Bodø. Ja, det er helt sykt. Det er faktisk helt sykt. Slo dem Molde hjemme òg? Nei, det husker jeg ikke helt, men de slo i hvert fall Bodø hjemme, tror jeg. Ja, de slo Bodø hjemme. Ja, så tok de Molde borte nå, da. Ja. Det er Robin Hood. Men det er sykt altså, at et lag som Sandefjord at de ligger der nede når de skaper de sjansene de skaper. I hvert fall når du ser mot topplaget. Altså at de spiller jo helt Ja, det er litt rart at du ikke klarer å vinne mot liksom noen andre lag nesten enn de laga der. Ja, det er helt merkelig. Det som er sinnssykt, er jo at Brann må kanskje sende en sjekk med eller en konvolutt med masse penger til Sandefjord. Fordi det kan hende at de sikra seg Champions League-kvaliken Kake, på da. grunn av kampen her. Kake er vel fair. Kake? Tenk hvis de kommer til Champions League eller Europa League. Ja, de får ikke noe mer enn en kake uansett. Jeg har sett at noen klubber har sendt noen kaker. Aldri noe mer. Som bare symbolsk kake. Det håper jeg det virkelig får. Eller kanskje de sender noen spillere på lån. Det er fra Oi. Brann til Sandefjord. Det er ikke dumt, det. Ikke med Hans-Erik Ødegaard som trener. Hvem de burde sende? Nei. Ja, med Bård Finne. Skal vi gå til Rosenborg Brann? Nei, skal vi gå til den allerede? Skal vi bare Ja, hoppe dit? har du er det lyst til noe noe som mer? Nei, Nei, og du vil til Troms, unnskyld. vi vil Tromsø? til Tromsø. Vi går jo lista eller runden, for så vidt. VG live-rekkefølgen. Ja. Følger Men VG. når du skal ha tidenes derby, og det leverer 0-0 og tidenes sovepille, Ja. så er det ikke så veldig mye Det å var si. egentlig det jeg ville fram til. At vi bare kan vi trenger ikke å bruke noe mer enn 2 sekunder. For Vi det kan jo var helt bare hylle Tromsø sin TIFO. Ja, den var ekstrem. Fem stykk som var kledd i fangedrakt, og én var allerede kappa huet på, så det på i bøddel greia, eller hva det heter for noe. Sånn liker Giljotin. vi.
Sånt liker man. Det skaper litt stemning i norsk fotball. Hva skulle det symbolisere? Det skulle symbolisere at det er snikere. Ja. Judaser, som rett og slett, eller quislinger, eller hva de kalte det. Ja. Som har forlatt skuta. Men Og ikke hvem kappa de huet på? Hvem er liksom, er det han han. Gaute? Ja. Ikke bare han, spillere. Ja, men hvem er det som ble kappa huet på? Det var Gaute. Treneren. Ja, treneren. Det var han som lå der. Ja, men de andre sto i kø. Ja, de andre sto i kø. Det skulle det skulle hatt 5-10 for enkelt, da. Så du hadde sett, Kenny, at det var mange huer som rulla til slutt. Men jeg mente jeg så et sted at noen drev og klagde på at herregud, altså, det der er ikke helt innafor å skrive eller der, sånn. Hva? Kom igjen, da. Det er det her som er liksom morsomt. Folk Ja, er som endelig så skjer det noe. Ja, liksom folk er liksom Det blir som den derre Ja, det blir som den der når folk gjør noe, så er det folk som Nei, men vet du hva, det der er litt over streken, og det er ikke innafor, og det der har vært Og så er det sånn, hei. Det her er det som gjør at det kan skrives noe om fotball. Og så klager dere på at dette var over liksom streken. Ja, men du vet, det er mange som sitter og sier sånn at norsk fotball er så kjedelig, og det skjer ingenting. Det er derfor jeg ser på engelsk fotball og ditten og datten. Og så når det først skjer noe, så er det akkurat som du sier, da. Da er det med en gang problemer, og du kan ikke dra den så langt. Og så. Plutselig, da er det ingen som gidder, til slutt. Til og med pappa som tok med sønnen sin hjem. Fordi det var bluss på banen. Eller Nei! bluss. Og Rohit Sagi, som har fått beskjed av Terje Hauge og gjenget om å slå hardt ned på blussbruk, at det en gang til så avlyser kampen. For det tåker av hele banen. Må jo ha tåke og bluss på kamp, da. Det er jo sjarm, jo. Ikke vet jeg. Det er sånn det er. Men 0-0. Bra prestert av Tromsø, kanskje? Det er Bodø-Glimt vi snakker om. Ja, for så vidt. Ja. De får godkjent det. Skal vi rulle videre til Tromsø? Nei, oi, oi, Rosenborg Brann, selvsagt. Ja, nå kan vi gå til Rosenborg Brann. Er det en som har fått Altså, jeg så på i landslagspausen, så spilte jo Brann treningskamp mot Haugesund. Og da også herja Heggebø. Og da hørte jeg i BA, Bergens Tidende eller BT eller hva det er, de også sa at det blir tøft for Bård Finne å ta tilbake den spiseplassen nå. BA er Bergens Tidende. Nei, BT eller hva det er. Bergensavisa, kanskje? Ja, Det går an Bergensavisen. å gjette riktig forbokstav òg. Ja. Men de sa det i landslagspressen, i treningskampen i hvert fall. Og du, når du ser Han har mista plassen sin. Han har mista plassen sin, men du ser jo når han kommer inn i den kampen her òg. Han får en sjanse én mot én. Mot en spiller som velger å ta en takling som han vanligvis ville tatt en skuddfinte og bare sendt han rett i kakeboksen. Ja, han bare nøler, og så blir det en fattig corner istedenfor. Det er det. Robba for selvtillit? Ja, helt tom for selvtillit. Heggebø ser jo ut som klasse, han ser som Haaland. Men tenk på det. Bård Finne inn i 86. minutt. Jeg vet ikke, jeg husker ikke helt om han. Jeg husker ikke helt, men i fjor, når han leverte det han leverte, så tror jeg faktisk Bård Finne signerte en ny kontrakt. Ja. Og på den tida, når han signerte den kontrakten der, Det skal jeg finne på nå mens du snakker. ja, det er garantert at han har typ fått 3 millioner, 4 millioner. Ikke, og han kunne kanskje dratt til utlandet. Ja, lett med den sesongen der han hadde der, og kontrakta, hvis kontrakta var på vei ut. Han signerte en ny kontrakt. Han er lett den desidert den som tjener best i Brann. Og nå sitter han, altså, han er ikke i nærheten. Han forlenga 5. juli. 2023. Ja, riktig. Ut 2026. Og da måtte de virkelig legge penger på bordet for å beholde han. Det 100 var prosent. ikke småtteri det han leverte, ass. Det var sånn, det Men var det en var ikke vill gratis. sesong. Ja. Nei. Og nå er det sånn, hei. Den spilleren vi signerte i det hele tatt. Ja. Så jeg håper for Bård Finne sin del at han kommer sterkere tilbake igjen neste år. Ja, for Brann sin del også. Ja, for Hei, Brann sin del òg. det er en spiller dere må få i gang. Men Ja, han hadde må i Bård gang. Finne, hvis Bård Finne hadde hatt lik sesong i år som i fjor, hadde Brann vært på toppen, kanskje? Da? Skal ikke se bort fra det, altså. Fem poeng som skiller. De er jo på toppen. Men de er
rett under toppen. Eller, ja, de er ikke helt på toppen ennå. Det er på andreplass. Så 5 poeng skiller. Ja, 100%. Det er 5 kamper igjen. Ja, kanskje de hadde vært der oppe faktisk, over Bodø, fordi Bodø også har surret litt i år. Ja, det var for, som du ser, siste kampen om Sandefjord. Ja. Tromsø. Tromsø, ja. Helt sagt, unnskyld. Nå snakker jeg om Molde. Oh. Men, Brann. 5 poeng unna. 5 kamper igjen. Nei, men de ser bunnsolid. Bodø-Glimt også. Mange kamper i Europa. Brann ser bunnsolid. Det sykeste med Brann. Det her er det sykeste av alt. De hadde 3 jobs. Mot Rosenborg nå. Ja. Det er sykt. 3 jobs. Det er det sykeste jeg har vært borti. Og da kommer de fra 3 seire mot Rosenborg fra før. Det er vel 4. strake seieren. Ja, men tenk deg, hvor ofte er det en andreplass i en liga hvor et lag som er i form får 3 odds? Nei, det er helt vilt, ass. Det var lattelig. Men så si at Horn Myhre... Bongen min røyker jo selvfølgelig på at Arsenal surra det bort, da. Ja. Ikke sant? Kan jeg få et lyttespørsmål inn her nå? Og det er, hva skjer med straffer? Blir det for dumt å ha retur? Burde det vært straffe, ferdig. Skuddet, retur eller tverre eller ut, og så er det utspark fra keeper eller mål. Jeg synes det. Hva er det? Hvis du bommer, så er det ferdig? Hvis du bommer, utspark fra keeper. Til og med at dytter han til corner, dytter han ut. Hvis keeperen redder og gir retur, så synes jeg det burde bli... Eller tverre eller stang, liksom. Okay. Jeg synes det. Jeg synes så er det utspark fra keeper, og hvis du skårer, så er det et mål. Jeg synes det hadde vært kulere, faktisk. Ja, det hadde gitt litt mer spenning, da. For det er sykt, sånn som... Nei, sånn som Heggebø. Bommer. Retur. Setter retur, ja, ja. Det er jo dritirriterende, egentlig. Ja, i hvert fall for keeperen, han har gjort jobben. Eller at han som skyter... Eller han som skyter straffa ikke lov til å ta retur. Ja, det var elendig straffa. Jeg synes ikke det skal være lov... Jeg synes det faktisk skal være ferdig, fordi det er sånn, når du skårer på returen, så er det sånn... Som keeper, så er det sånn... Ikke nok med at du må fokusere på at du skal redde ballen. Du må også sørge for at hvis jeg redder ballen, så må jeg passe på at den ikke bare kommer tilbake til han som skjøt straffa. Ja, du må tenke på hvor du skal redde den. Ja, det er sånn, hei, hvis du ikke skårer på straffa, du burde ikke få lov til å få en ny sjanse egentlig, ass. Nei. Nei, det hadde gitt litt mer spenning, ass, faktisk. Hvertfall når det blir straffer. Skal vi kjøre HamKam-sesjon? Ja, litt deilig at Rosenborg tapt også, for så vidt. Det var litt sånn viktig, ass, fordi... De var høyt oppe nå. Ja, uff. Det var så mye greier, altså. Men de var ikke dårlige den kampen her, og de kjørte Brann i... Ja, men det har bare blitt litt for mye Rosenborg, skjønner du? Det har nesten vært sånn at vi er på vei mot serigull. Jeg synes Rosenborg var bra, altså. Men er det ikke deilig å ha Rosenborg tilbake? Ja, men det var det som var poenget mitt. Det er som, de er ikke tilbake. Det var liksom, det er sånn det har virket som det har vært nå. Det var bare greit å vise at, hei, det er lag som er bedre i ligaen. Absolutt. Men nå møtte de andreplassen. Ja. Og hvordan kan Norsk Tipping gi andreplassen 3 år? Ja, det er helt sykt. Da taper du penger. De må bomme noen ganger også. Men de kanskje de gjorde det som en liten gullerot for å få med deg, for eksempel, som tippet på Arsenal i tillegg. Hva var odds på Arsenal? 1,30 eller noe. Tenk at du bare la på den for å få litt høyere odds, fordi du ble grådig. Ja, det var det jeg gjorde. Ja. Det er sånn det lurer dere. Det skal ikke gå an. Dere? Ja, du blir aldri lurt, eller? Hvis jeg dunker på tipping... Flyr inn på kasino. Jeg legger bare pengene her, for jeg er litt usikker på hvordan spillet fungerer, Kini. Nei. Jeg bare legger de her, så ser jeg hvordan det går. Hvis jeg dunker på fotball eller håndball, det jeg pleier å gjøre, jeg tar 10.000, en kamp. Real Barca, for eksempel. Når det er sånn 1,90-1,80 odds. Så nesten dobbelt eller ingenting. Real Barca, det er 50-50. Ja, og da dunker jeg. Minst 1,75 i odds. Dunker 10.000. Seier eller ingenting. Jeg vet hvem jeg skal rane i hvert fall. Ja, det er lenge siden jeg har spilt nå forresten på det. Jeg liker å spille Blackjack noen dager. Jeg har vært på kasino noen ganger og spilt Blackjack. Pluss de 2 siste gangene. En kompis var her for litt siden, og da gikk det ikke så bra, så han skal ikke på kasino mer med. Vet du hvem det ikke for bra for, eller? HamKam. Ja, og endelig kom vi dit. Jeg prøvde i sted.
Men HamKam, de Er fikk besøk av Jo Inge Berge og Dansk Dynamitt. Og da får du mål, Kine, gjør du ikke? Jeg har sagt det hele tiden. Jeg Er skjønner det det ikke at meste flere ikke HamKam har tenker sluppet inn på hjemmebane i år? sånn. Jeg skjønner ikke at Hei, bare gå og hent. Gå og hent dansker. Ja, Lillestrøm prøvde å hente en danske, men de kvitta seg med han etter en uke, så det funka ikke. Men det var en trener, da. Det er noe annet. Det var Nei dansk da. hvis, da. Han var dansk hvis en gang i tida. Ja, det er det du sa. Hent en dansk hvis, og skårer han. Han skårte ikke. Nei, ikke han, da. Men du, Link, du spurte om det er meste det man har Ja, sluppet det inn på virker hjemmebane. jo. Ja, De har hatt fordi besøk av Viking. De slapp inn tre. Ja, ok. Så nest Da er mest, det da. 3-3. Nest Jeg mest, ja. har ikke sjekka alle kampene, men Det var den sinnssyke kampen hvor laga putta to mål på overtid, begge to. Ja. Men Men Sarpsborg, Jo Inge Berge tilbake, holder nesten en hel kamp. Det er Han er viktig viktig. for, ja, det er veldig viktig for Sarpsborg at de vant den her. Fordi de var på vei til Etter at de fikk inn Christian Mikkelsen, så gikk de jo opp en periode. Og de fikk litt ny energi, som du får når du bytter trener. Men også rett før den landslagspausen her, så har det gått ikke kjempebra med Sarpsborg. Så den seieren her, den trengte de. Og Carstensen, dansk dynamitt. Og Jo Inge Berge, fine assist. Det er ikke rart da, når du har Jo Inge Berge som er hva er den her da, tre ganger svensk mester i Allsvenskan, eller? Er det Det han er? er jo fotballhode de luxe, da. For en spiller det der er, altså. Men liksom hvis man kan Faktisk, hvis man kan snakke om Det er ikke i samme klasse, da. Men hvis Eikrem er liksom Man snakker om fotballhodet til Eikrem. Så kan du faktisk Hvis du begynner å snakke om bare fotballhoder, fotballforståelse, så tror jeg faktisk Jo Inge Berge er topp fem i Eliteserien. Absolutt. Han har kanskje ikke kroppen til å liksom utføre alt lenger. Han trengte det, da. Men Nei, men selve hodet, det har han, altså. Ja, 100%. Han er en vanvittig ressurs for Sarpsborg, i hvert fall nå mot slutten. Når det handler om å sanke poeng. Så er det cap i tillegg, da. Og det gjør det fordi 9., 10., 11. og 12.-plassen, som henholdsvis er 9.-plass HamKam, 12.-plass Sarpsborg, der har du 29 poeng, altså, på hele gjengen. Ja. Og Her, det er snakk om litt penger på de plasseringene. det går Det er fort i snakk om svingene her. noen 100.000, tror jeg. Så det er viktig penger for alle klubbene. I hvert fall Tromsø, som har blitt rana, som også ligger der. De ble rana i fjor. De kan jo hende at de trenger litt penger. De trenger penger. Eller ikke. Kinni ble helt borte når vi snakka om penger nå, så døde han helt Jeg ut. har begynt å tenke på hvor alle utgiftene og hvor han kan spare mest mulig. Og så burde han tenke på hvor mye strøm han har på telefonen, fordi han har én lader i huset. Det var bra dere sa. Jeg har 4%, så bare Kanskje du skal løpe opp og hente laderen mens vi tar koffa av huset. Det ville jeg gjort hvis jeg var deg. Oi, hvordan skal dere ta koffa av Haugesund? Vi Hva begynner, skal og så Hvor stort hus har du? Gå og hent den. dere Det jeg lurer på, er hva er det dere skal finne å prate om i den kampen der? Jeg skal prate om at Haugesund har fire kamper uten mål. Fy faen. Og hva skjer da, Link? Hvis min mann, min tamilske venn Rykker ned? Da må du Ja. begynne å se Obos, da. Det må jeg. Har vi ikke meldt Haugesund på kvalikplass? Det er ganske riktig stemme, ganske overens det nå rett før slutt. Og det hjelper ikke at de møter Molde neste kamp. Det hjelper ikke det, men som du sa, Molde kan ha meldt seg litt ut av den der Men Altså er den banen til Koffa så dårlig Ja. at det går ikke an å spille? Det går ikke an å spille Det er fotball, godt poeng. og nå skal Lyn spille fotball der i tillegg. Men de spiller ikke sånn kjempemye bjelle, så det er Nei, men det er jo flere som skal bruke den banen. Det blir bare mer ødelagt. Ja, men det er vel snakk om at Koffa skal få ny bane til neste år. Men det skjer ikke, ja, men det skjer ikke i år, og det er flere kamper Nei. igjen. Ja, men det er ikke så mange kamper at det brenner ikke så på det, tror jeg. Jeg så på sammendraget fra kampen, og det eneste jeg
Eneste målsjansen som var der, var at Haitham Al-Sami hedda i femmeteren over. Og det var den største sjansen. Jeg var inne og titta, men og det, da var, sier det de var at, bare dueller og ting. Kenny, da sier de at tenk å bombe der. Eller når du bomber der, da blir det ikke mål i kampen her, eller noe sånt nå. Så tenker jeg, ei, det er corner eller noe sånt, og han header. Han er ikke alene. Det er spillere rundt ham. Ja, han går opp med to stykker rundt seg. Ja, han er presset. Han klarer å hedde ballen. Han hedder den ned til og med. Bare det var litt for mye, men så er det sånn, han skårer ikke der, nei. Jeg tror faktisk gjennom... Det er dårlig. Ja, men jeg tror faktisk gjennom hele sesongen så har det blitt skåret ganske lite mål på Koffa sin stadion. Ja, det er en stadion det ikke... Jeg er helt sikker på, hvis, når vi går... Ja, det skal vi faktisk gjøre. Jeg skal bare sjekke det når vi nærmer oss rundt siste serien. Skal jeg sjekke statistikken på arenaen til Koffa. Det er ikke mange mål der, altså. Det er ikke mange mål som har blitt skåret på Koffa sin stadion. Så det skal vi finne ut, da. Og mye av det er litt sånn der dødballmål, liksom. Så det, er ikke, det må henge sammen med at den matta må være knekt, altså. Ja, den må være helt ferdig. For det er vanskeligere å score når du bare lugger og spretter og gresset er kjørt. Det er mange spillerne, både koffa-spillere og alle de som kommer dit, og klager over den matta. Ja, alle klager. Burde det bare blitt beskjed om at hei, det kan ikke bruke den? Kom dere et annet sted? Det er sykt at det ikke er noe krav eller standard på en matte i Eliteserien. Og så skjønner jeg... Når det er i tillegg. Det var det jeg skulle si. Det er ikke mangel på arenaer. Nei, ikke sant? Hvis det hadde vært et annet sted, så hadde jeg kanskje kunne forsvart litt med at ja, men vet du hva, det her er den eneste banen vi har. Med litt stadion rundt. Kristiansund klarte til og med å komme seg til Molde. Ikke sant? Så... Og dette er Oslo. Det er bare 10 minutter, så kommer du til en ny stadion. Nei, men når hele Oslo skal begynne å låne baner, så får du... Ja, men da burde kanskje hele Oslo finne en løsning først. Ja, 100%. Men når Lyr må begynne å bruke Ekeberg, som er så dårlig, så... Du har ikke banene selv, og så skal du få låne en bane, så låner du den dårligste i byen. Nei, det blir tungt. Noe mer om den kampen, eller skal vi gå til annen skjedelig kamp? Dere sa vi har sagt at Haugesund kommer mest sannsynlig på kvalik, men før sesongen så tippet vi jo faktisk Haugesund ned. Ja, altså ned med kvalik, gjorde du ikke det? Var det ned med kvalik? Jeg tror det var ned med kvalik, ja. Det verste måten å gå ned på, liksom. Ja. KBK og Strømsgodset. Begge lag trenger poeng. Ja, det trenger begge lag poenget. Begge lag trenger poeng, men ingen av lagene offrer nok til å få poeng. Begge er fordøyd med et poeng, og poeng også, sikkert. Det handler om å holde seg unna bunnstriden. Kom igjen, må risikere litt mer, da. Må man det? Ja, må man det. Godse har Fredrikstad neste hjemme, er det ikke det? Jo. Den blir tøff nok, den. Og nå ser du som kanskje Ulland er skadet. Oi, oi, oi. Vet du hva? Jeg tror faktisk at han har en kontrakt som går ut også. Har han det? Jeg vet ikke hvordan det er, men hvis du har ryket noe i kneet, og du har en kontrakt som går ut. Og du er en eldre mann? Og du er litt oppe i året, ja. Da. Nei, jo, men jeg tror faktisk rett og slett at Godse må gi han ny kontrakt. Ikke, men hei, han har vært en av de beste spillerne til Godse denne sesongen her. 32 år? Han har mange år, eller? Ja. Han har vært en av de beste? Jeg synes det, faktisk. Jeg synes Valsvik har vært en av de beste. Valsvik? Stengel? Ja, Stengel. Også han Thomasson? Ja. Valsvik, Stengel, Thomasson. Vilsvik presterer jo, leverer alt. Ja, Vilsvik gjorde det jævlig bra i starten av sesongen. Ja, Vilsvik. Og så har jeg faktisk Flekka og Ulland på ganske like plass etter det. Altså. Kan ikke du bare snakke om resten av spillerne nå, da? Når du tatt med alle spillerne. Det er topp fem. Det er topp fem. Du tok ikke faen med alle. Det var fem spillere. Ta med Krasnik også, da. Ja, han har vært skadet. Ja, men du tok jo med hele laget nesten ikke. Det var fem spillere, det er 11 på banen. Og Godsunionen var jævlig bra. Og Justein Flo har vært bra.
han spissen de henta, han bare si spørre. at du mener, du kan bare si at du mener noe annet, Stian. Det var ikke verre enn det. Nei, du bare begynte å ramse opp alle spillerne. Men vi må jo faktisk snakke om det, da. Fordi han spissen de henta, han skåra ett mål, og så det var mot Lillestrøm hjemme. Og så var det ferdig, liksom. Det er vanskelig å skåre, helt ærlig. Det er vanskelig å skåre mål på det godslaget her. Det er vanskelig å være spiss. Er det det? For jeg føler at når jeg ser kamp, så kommer det til en del sjanser. Det kommer på sånne tullesjanser. Ja. Se hvordan de andre lagene får sjanser da, kompis. Det er noe helt annet. Men det godset sliter med også, synes jeg. Altså. Samme med, altså til og med Kristiansund. Kristiansund ser farlig, altså ser farligere ut enn godset. Men spisser trenger tillit. Og når du har to spisser som kjemper om plassen, og begge spiller litt her og der, det blir vanskelig. 100%. Er det ikke bedre å, selvsagt man kan ikke satse på bare en, og hvis han ikke får det til, så kan du ikke bare bruke en, men man burde bare gønne på med en spiss. Hei, kom da. Det godslaget her de møtte Kristiansund. Det er et nyopprykket lag til Eliteserien. Ja, men de har vært i Eliteserien. Det er ikke noe lag å bare Kristiansund borte. Det er en tøff match, altså. Det er en tøff match, ok, men du skal score mål. Du, ja. Jeg har spilt oppe der et par ganger, og det er ikke bare å score mål oppe på Kristiansund-Uttalen, altså. Plutselig du går til garderoben, det regner, det blåser, det er helt sykt. Ja, men jeg synes det er mer krise at jeg mener at Kristiansund var nærmere å vinne enn godset. Og det er et stort problem. Ja, det vil jeg si. Men vi får se nå, det er Fredrikstad hjemme på godset neste. Og de må ha poeng, så hvis ikke så er de hvertfall nede der. Hvis de andre lagene er rundt vinner. Ja, men jeg synes liksom at de lagene som ligger der oppe nå, sånn som jeg tror de har greid seg. Jeg tipper alle lagene som er i bånd nå, for alle har en seier inne til. Ja, men se på Sandefjord da. Plutselig så men Sandefjord er litt spesielt lag. Ja, men det er det. Plutselig så tar de tre stykker på rappen. Og da er de forbi. Og da er det problem. Tror du virkelig noen av de lagene på bånd der vinner tre på rappen? Jeg tror ikke Haugesund tar tre på rappen. Ikke sant? De har vunnet tre kamper gjennom hele sesongen. Og ikke Lillestrøm heller, for den saken. Nei, nei. Ikke sant? Selv om de har byttet trener igjen. Ja. Men da er det liksom, alle de lagene der har tre kamp. Altså, av de siste fem, jeg tror alle lagene på bånd tar en seier i hvert fall. Og da er de like langt, skjønner du? Ja. Og jeg tror ikke det er så veldig mye mer seier å hente. Det som er rart er at de som er rundt godså, de har ganske lik sånn målforskjell også. Så se på Sarpsborg, de sitter med minus 13, godså med minus 9 og Tromsø med minus 5. Det er sykt at Tromsø bare er minus 5, altså. Når du tenker på hvor kjørt de var før i sesongen. Ja. Ikke trener, ikke spillere, ingenting, ja. Nei, men jeg synes Tromsø spiller jo for så vidt det litt ja, de er jo bedre enn Sarpsborg også. Jeg føler lag som Tromsø, da. Som de har vært ærlige med spillestilen sin gjennom hele sesongen. De har ikke endret noe særlig. Ja. Og da holder du deg med god margin til slutt, tror jeg. Du vil få uttelling på slutten av sesongen, fordi du har bare fortsatt med det samme. Se på Lillestrøm, hvor mange de har holdt, hva de har holdt på med. Ingenting funker. Det er sirup. Oddo, ingenting funker. Det er jo noe som funker, da. Ja, vi skal gå til den kampen nå. Viking-Odd. De skårer tre mål. Ja, de skårer tre mål. Det. Mot Viking? Ja, men når de slipper inn i 95. minutt, så ber du om det. Du ber om å rykke ned. Ikke bare de skårer i 90. Du ber om å rykke ned. Nei, helt ærlig, ja, men så, helt seriøst. Jeg har vært med på det to ganger med Ørn i år. Mot Jerv hjemme, vi slipper inn i 93. Rett ja. Før dommeren skal blåse, så slipper vi inn. Ja. Det ble 1-1. Samme mot Brattvåg, borte. Vi slipper inn i 95. De skårer, ja. Ballen fra Asperk, dommeren blåser av. Det er 2-2.
Og det er to topplag vi egentlig ikke skal ha poeng mot i det hele tatt. Ja. Men 6 poeng der, så hadde vi Ja. holdt plassen. Hvorfor tror du det skjer, liksom? Jeg tror det er fordi når du er i bunnen der, så kommer det litt, det sniker seg en sånn der, jeg vet ikke, jeg bare føler det. Du vet, når du har spilt fotball Frykt, så lenge. frykt, Ja, frykt, frykt. liksom. Ja, og du bare får alle med absolutt alt du kan få imot deg. Det bare kommer. Og det er veldig merkelig. Jeg snakka om det med flere av gutta på laget. Liksom bare sånn, når du ligger i bunn, så får du alt imot deg. Og når du ligger i toppen, så bare alt går inn sånn sykt. Du kan skyte fra 30 meter, og den går stangen ned eller et eller annet. Men hvis du ser på Viking gjennom sesongen, de har faktisk vært et av de lagene som har skåret ganske mye mål på slutten av kampene sine. Ja, det har det. De er ofte lag som trykker litt på slutten, og så bare Ja. får en scoring og sånt, da. Men ja, så er jeg enig at hei, når situasjonen er som den er for Odd, hvis du ikke klarer å hente inn en 3-2-ledelse, altså hvis du ikke klarer å vinne en Og de kamp som skårer leder selv i 3-2. 90. minutt. Det er det jeg mener. Hvis du, når du scorer på overtid. Ikke tenk på det, de leda 2-0 etter 19 Ja, minutter ja. spilt. Ja. Og så roter de det bort. Og så, som du sier, de henter seg 90 minutt. De bare 'Vi har klart det.' Og så får de den. Det er typisk lag som, ja, men det er typisk lag som rykker ned, da, til slutt. Fordi det her dreper et lag, når du slipper inn en kamp du burde vinne. Men hvis du ser det store bildet, poeng mot Viking, det er ikke dårlig på bortebane. Absolutt, absolutt ikke. Over en sesong så er det ikke det, men Nei, men det kan ha gitt litt, og de viser at de kan spille fotball når de spiller mot Viking. Det kan hende. Det her ga litt selvtillit òg. jeg tror det her gir mer knekken, ass, faktisk. Tror du det? Jeg tror Ja. det er tungt å få. Her har du fått seieren. Du har seieren. Ja. Altså, det var tre viktige poeng. De Da hadde faktisk vært på kvalik, delt med Sandefjord. Nå har de én seier, to uavgjort og ett tap på de siste fire. De møter Lillestrøm neste kamp. Ja, det blir livsviktig. Og så 11.11. møter de Sandefjord. Og siste kamp mot Haugesund. Jeg tror De sitter med alt i egne hender. Ja, jeg tror Odd kanskje kan klare det. Og Kinni må sende melding og si unnskyld til Mr. Løkken. Hvorfor det? Unnskyld? Han Fordi var han unnskyld? skulle ned, sa de. Ja, vent da, Og vent burde da. ha fått sparken. Du, med det laget som er i Odd nå, at du ikke er midt på tabellen, skal aldri i livet rykke ned med det laget som den troppen du har som du har i Odd nå, pluss måten Odd er som. Ja, burde aldri gå ned. Hva slags spillere du også har. Du har Etsas Hussein, du har Sheriff Sinyang, altså Torgeir André Hansen Børven, ble henta André tilbake. Hansen, Bilal Nije, altså Jørgensen, Bank Itzelsen. Banki, nei, det er jo Tobias Svendsen. ja, Espen Ruud? Ingen Espen Ruud? Espen Ruud også, men liksom Espen Ruud fortjener det, men nei, han det er ikke han som skal ordne det her nå, da. Nei. Men tenk siste året, kanskje, og så Men bare hør på de Hvem veit? navna, og hør på laget. Altså, det laget her skal aldri ned. Men også 2-2-målet, som Salvesen skårer, hvor han får beskyldninger om å ha gitt albue, og jeg ser at Salvesen kaster Odd-spilleren rundt. Er det ikke VAR? Jeg tror faktisk VAR ikke finnes lenger. Altså. Jeg har sett veldig lite til VAR. Altså. Ja, men det er bra, da. Ja. Fordi i starten av sesongen så var problemet egentlig at de gikk inn og skulle ordne alt. Ja. VAR blir brukt overalt. Skjønner du? De gikk inn og ordna innkast. Nå er det er som det skal være nå. De skal ta de største feilene. Å ja, ok. 1 meter offside. Da går vi inn og fikser det. Det er som det burde være. Ja.
Om det der er sånne småfeil sånn, det syns jeg bare skal være dommeren Men det var som tar. varsjekk på den scoringen til Salvesen. Ja, sjekk, ja. Men at de trenger ikke å Ja. gå inn og ordne ting som ikke er soleklare. Soleklart. Han kaster av Ja, men inn. hvis det, ja, men du, nå sitter jeg og ser på situasjonen mens dere driver og snakker om VAR. Og hvis du ser på den situasjonen her, så er det to spillere som river og holder i hverandre ganske mye. Hverandre. Ja, det er ganske likt. Så Eller så må jeg skjønner at den her Eller ikke blir tatt. Fordi det her skjer så mye at forsvarsspillere får lov til å holde og rive og holde på så mye de vil. Så det synes jeg er fair. Du kan vri det andre vei, da. Altså, du mener at det skulle vært avblåst, men vet du hva? Andre veien så hadde det aldri blitt dømt straffe. Nei, det er sant. Det har aldri blitt dømt straffene. Magnus Rugland Ree, keeper Viking. Keeper knekk for Viking. Ja, Viking er på jakt etter ny keeper. Overgangsvinduet er stengt. De har kun lov til å hente fra norske klubber. Det er nesten ingen norske klubber som har en keeper av seg. Vålerenga har kanskje det. Men Viking trenger en keeper. Han sa han var skada, eller det var snakk om at han var skada etter kampen. såpass. Det har jeg ikke fått med meg. Da trenger vi nye keepere. Og så snakker han om at Jarstein skal gjøre et comeback. Oi. Og det er jo Eller, perfekt, jeg da. vet, jeg leser bare overskriften nå, så det er ikke Ja. sikkert. Erik Nevland kan bli tvunget til å hente en ny sisteskanse til Jåttåvågen. I den forbindelsen har RA Stavanger kartlagt en rekke kandidater. Så Magnus Rugland Ree ble gående på krykker etter kampen. Jeg hadde også gått på krykker etter den kampen der, uansett om jeg var skada eller ikke, Har du etter å ha hatt sett så første mål de uflaks. slipper inn, eller? Selvmål, første målet. Og så De ene bare målet redder jo var ballen inn i mål. Og andre, ja, andre målet, en, ene målet, eller det neste målet, Han slenger eller seg jo inn i mål. Han er jo så svimmel at han tror målet har flytta seg. Men målet etter også, så tar han jo også utafor 16-meteren og feilberegner. Men hei, dette er en spiller som vanligvis ikke spiller på dette nivået. Ja, selvfølgelig ikke. Nei, det er det som er, men det er fortsatt kjipt, da. At Han, de er ja, uten keeper. han var ikke klar for det. Han er ikke, kanskje ikke bra nok, eller nervene tok han, da. Det er mange som får Jeg tipper at muligheten. nervene tok han, altså. Og det er snakk om at Gå på krykker resten av hvem året blir òg. keeper, da? Er han skada? Vet du hva? Helt Trenger ærlig. Vet du hva jeg han å aldri har skjønt? fake? Er det så lett å fake hvis du har en dårlig keeper? Kan den keeperen fake skade, sånn at du kan hente inn en ny? Eller er det NFF som henter inn en lege som evaluerer situasjonen? Det vet jeg Vet du ikke. hva? Vet du hva jeg syns er sykt? Det er sykt at ikke klubben bare bruker en av utespillerne som keeper. Fordi alle klubber har en sinnssyk utespiller som er nesten bedre i mål enn det han er på banen. Det er faktisk sant. En som egentlig burde stått i mål, men han hata det. Men han er dritgod i mål for det. Ja. Han er OK ute, men han er god i mål òg, liksom. Det finnes Er det en alltid som noen sånne. står han på treninga? Pleier det en sånn keeper eller utspiller å stå på treninga? Han tar noen som noen kan skyte litt på han Ja. på treninga etter treningen og sånt. Han er helt han er bedre enn keeperne i klubben som står til vanlig. Hvem har dere Fordi vært borti, ja? alle lag har sånne spillere som er Kom med navn, bedre da, enn hvis dere har vært borti noen som har vært sinnssyke i mål. Jeg spilte med en som het Assad. Han var en sinnssyk keeper, men han nekta å stå. Hadde han spilt keeper, han hadde spilt i Eliteserien. Men han ville ikke stå i mål, han ville være utespiller. Han har endt opp på midtbanen i andre divisjon. På benken. Han kunne spilt i Eliteserien som keeper. Link, er det Fordi du som er denne keeperen for laget ditt? Nei. Det er katastrofe i Det mål. er, men det, alle lag har en utespiller som kan stå bedre enn den keeperen de har i dag. Fordi Ja, de vet, utespillere, de leser skudd. men jeg skal faktisk si at han keeperen i Ørn, han er noe av det er den sykeste keeperen jeg har sett. Han er Hvorfor spiller han i Ørn da? Er han ung? Det vet Nei, han er ikke ung. Men
Helt ærlig, du vet, gutta der sa til meg på første trening at nei, du vet, noen ganger vi bare står og ser på når spillere kommer én mot én, fordi én mot én, han mot han, det er ikke en sjanse. Så jeg bare hæ, kødder du, eller? Det er bare å sette den til sida. Kompis, jeg har skåra ett mål på han på 2 måneder. Det går ikke. Jeg setter den i hjørnet, jeg ser det andre faker. Den vil ikke inn. Og jeg sverger, ja, vi har hatt så mange sjanser imot oss. Det er bare å stoppe og se på han, og han bare redder én mot én. Det er én mot én. Og fortsatt så rykker det i det. Ja, det Ja, henger ikke ja. på greip her. Han er ekstrem, altså. Det er noe av Dere den slapp inn sykeste keeperen jeg har sett. tre mål forrige kamp. Ja, det er ikke hans feil. Og det som skjer nå, er at Link har sørga for at keeperen til Ørne Horten bytter klubb etter sesongen. Han er Vet du hvem framtiden. jeg, vet du hvem jeg tror faktisk hadde vært en god keeper for Viking? Hvem da? Salvesen. Eller Kanskje Erik de Landel, eller? Eller bare putt han derre Vevatnet inn som keeper. Vevatnet, faktisk. Ja, Det er ja. faktisk keepernavn nå, altså. Ikke bare det er keepernavn, men herregud, han er jo Han spiller jo i Viking kun for å dekke opp posisjoner som mangler. Vet du om jeg tror faktisk jeg kunne stått i mål? Kristoffer Ve Løkberg. Skjønner du? De har masse, de trenger ikke å drive og leite etter keepere. De har haug av keepere her. Ja. Fytti rakkeren, dere er faen meg helt idioter. Kristoffer Løkberg driver jo fotballrådet. Han har tid til å stå litt i mål, han. Eller hent Jarstein. Det er bedre å putte Løkberg i mål. Jeg tror jeg hadde tatt en av de tre. Jeg drar til Fredrikstad, fordi der var Lillestrøm på besøk, og Lillestrøm skal bare ikke få det til. Det er Hei, ikke straffe, Lillestrøm. eller? Ruben Gabrielsen står stille, blir tatt luka på, skyter bare ballen hardt igjennom, og så løper du på den etterpå, så får du straffe. Er det lov? Men var ikke, hjelper ikke VAR til? Der er noe VAR kunne hjulpet til med, da. Ja, men det er det. Jeg skjønner ikke. Du vet, noen ganger så tror jeg VAR-skjermen, det er ikke lang nok rekkevidde. Så sånn til nedover der, vet du, i Østfold, så er det ikke dekning. Det må være noe. Det kan jeg skrive under på. Det mangler dekning noen steder Men der, ja. igjen så er det Bjørlo som er main man i den kampen her. Wow. Main man. Kompis. Han fikk en straffe han ikke skulle ha. Det er ikke bare det han har frispark som blir redda, som er helt sykt. Nei, jeg syns han er så underrated, altså. Bare ikke den podkasten her, for jeg har overrated han. Men han er spiller, altså. Surt for Lillestrøm, da, som får sånne ting i Du vet, én ting må man hylle, da, faktisk. Fagermo gikk faktisk ikke ut og Tror du Faktisk, Fagermo, i den situasjonen han er i, og måten de fikk en straffe imot seg på Han kunne gått ut og sagt hva liksom for en Men han Hva bare er helt den ærlig situasjonen han er i? Han har fått betalt for å rykke ned med et lag. Han koser seg. Det er ingen stress, ingen forpliktelser. Ja, men Han trenger ikke å klage på noen ting. tror dere styret innså nå at hei, kanskje det ikke var forrige trener som var problemet? Kanskje det bare er laget? Etter enda et tap, liksom? Nå ble de jo De ble jo Tror dere borte. Simon Mesfin angrer på at han ikke takka ja til den engelske klubben for ca. 2 strakser siden? Men dere snakker om at Men Lillestrøm kunne faktisk fått poeng i den kampen her. Ja, men de De fikk gjorde en ikke det, straff. kunne de. Nei, men de fikk en straffe imot seg de ikke skulle ha. Men poenget mitt var at Fagermo gikk ikke ut og klagde på dommeren. Han sa bare helt ærlig, vi har et stort problem. Vi har Han en midt... Vi har kalte en midtstopper. Lillestrøm for First Price for litt siden, eller noe sånt, da. Eller for noen år siden han var Vålerenga-trener. Ja, men de har en midtstopper som får lov til å få straffe. Altså, han bare Hei, det laget her har et problem. Det er ikke at dommeren dømmer feil. Det er faktisk at laget lar dommeren få lov til å dømme feil. Ja. Han sa skjønner det. du? Liksom ikke akkurat sånn, men Så jeg fant opp det nå. han kaster alle spillerne inn i bussen? Ja, men jeg er enig med han. Liksom, greit nok. Du kan godt sitte og klage etterpå på at hei, dommeren dømte feil. Og jeg er enig, det er sykt nok i seg selv. Men det er midtstopperen til Fredrikstad, liksom. Bare Men takle han på Kenny, midtbanen. Simon Mesfin,
Greit, han har tre, jeg tror han har tre barn under 10 år. Takka nei til å dra til England og være sportssjef der. Da hadde han forlatt LSK på topp. Da hadde han forlatt LSK som helt. Nå så er det Simon Mesfin som får mye av skylda av folk som er supportere, da. Det Det svir kan hende fort i at fotball. Ja, men Nå blir han nesten sparka som en sau, liksom. tror han tenker noe faen at jeg ikke dro? Eller tror han tenkte sportssjef i Norge, da sitter du safe. Her har du fast jobb, gode vilkår, kan følge opp barna mine, og alt er alfa og omega. Og så fikk han den her. Det umulige fikk han i trynet. Først masse trenere som forlater. Nei, helt ærlig, vet du hva alt starta med? Når du henter inn, det er det her som irriterer meg. Når du henter inn en dødballtrener som igjen, jeg har sagt det så mange ganger, men det irriterer meg. Du henter en dødballtrener som hovedtrener, og med en gang han får dødballtrenerjobb i utlandet, så selvfølgelig, han takker ja til den, men det er jo helt sykt. Da er du ikke hovedtrener. Nei, det er det Da vil ikke. du heller være dødballtrener. Kunne vært dødballtrener i Lillestrøm òg. Men tror du Simon Westby får nytt tilbud fra utenlandsklubb nå? Nei. Etter det rotet her på slutten? Ikke Og i hvert med fall når styret går over han og ansetter en Han har gjort ny kjempejobb trener. for Lillestrøm i mange år. Du vet, det er, jeg føler det er ikke hans feil. Det blir jo litt hans feil, men når de skulle velge ny trener etter at Bakke dro, så bomma de. Så Og det er ikke sjukt bare bra. Simon Westvin som Nei. tar den avgjørelsen, men det er han som står med ansvaret. Ja, det er akkurat det. Det er han som står med ansvaret. Men der bomma de så sjukt. Og da kunne de gjort som Da hadde det vært bedre å hente Bergljot da, som hovedtrener. Men det er alltid sånn, da. Du burde kanskje Altså, fotball er helt sykt, men hvis du Litt sånn som Bård Finne, da. Altså Eller Simon Ja, det Messing, snur da. fort. Du må kanskje bare Du må gjøre det du skal gjøre mens det går bra. Du kan ikke vente ett år Du til. må Nei, det er noe Dette her er en kode til deg, Kine. Du Jeg må har den. Jeg har smi den svi mens mest jernet er varmt. Det er helt riktig. Fy fader, ass. Gotcha. Det er den jeg har på den, på noe sånt. Det er den eneste Ja, jeg har. men den der er så safe og kjedelig at du må nesten ha noe annet enn den, da. Den kunne Ja, jeg, men liksom. Ja, det mener ikke sant. De har ikke jeg. Det er ikke alle sportssjefer som lider noen nød da, når det skjer syke ting i en klubb. Jostein Flo, kanskje Simon Messing skal ringe han. Han dodga jo ganske mange ting Hæ? et år når det var en danske Kompis, der. han har sett på Matrix i 20 år. Matrix! Han har lært seg alle mulige ting, tror jeg. Han gikk av som sportssjef, og så er han sportssjef igjen. Det skjedde ingenting i den Han klubben der bare heller. venta til det ble borte. Til alltid bare får Stormen glemt. har lagt seg? Ja. Er det ordspillet òg, litt sånn? Hvis stormen har lagt Nja, seg. ikke ordspill, men Litt? Kanskje Kanskje litt ja, ordspill? litt. Men det er faktisk sant. Der trodde man at man hadde bytta sportssjef. Ja. Han var bare lagt på is, han. Ikke lagt på is. Han bare sa hei, folkens, jeg bare går av. Og så gir de meg bare fortsatt penger. Gi meg fortsatt penger, og så bare ringer dere meg. Jeg bare kommer ikke på stadion. Så har vi en avtale. Og så Rett og slett, skjedde det. det du snakker om, er det hjemmekontor du snakker om? 100% hjemmekontor. Jeg kjenner noen som har det òg. Kanskje det er Hvem en var det? sånn variant Det er ingen du dere kjenner, skulle det er ingen i gjøre. fotballverdenen. Han skulle bare si 'jeg kjenner noen som har det òg', så ville han ikke si Jeg noe. kjenner en kar som jobber for en hva blir det? En Bedrift? sånn markedsføringsbedrift. Han er aldri på kontoret. Han har i kontrakten sin at han kan jobbe 100% hjemmefra. Det er mange som har det, Link, så det er ikke så jævlig spesielt blant kompisene. Nei, men jeg syns det bare er gøy at man kan ha det. At man kan jobbe 100% hjemmefra. Ja, jeg jobber jo 100% Klasse. hjemmefra. Du jobber på Nav, du. Jeg gjør ikke Jo. Syk jævel. Men Ruben Gabelsen Han tar skattepengene våre, Slink. Ja, det er helt sykt, altså. Og så blir han faen ikke brun engang. Ruben Gabelsen fikk
eller fikk skjelt ut noen spillere tidligere når de feira etter å ha skåret. Og vi har fått et lyttespørsmål. Er det ikke lov å feire mot Lillestrøm når man scorer sent? Lillestrøm skal enten slåss, eller så blir det kort til en av spillerne som feirer. Jeg syns faktisk det burde være lov, jeg. Å bare fyre oppunder. Altså, Hva hvis alt dette Ja, liksom Når du scorer, da. da? Og så hvis borte altså hvis supporterne har ropt på deg i 90 minutter, så må det være lov. Hvis det er du som går og scorer, så må det være lov å stå og bare juble foran supporterne. Hvis de har kalt deg alt mulig dritt i 90 minutter, fy faen, jeg hadde skridd på magen, svømt litt, tatt av meg drakta, henta cornerflagget, putta drakta mi på cornerflagget, putta feira. Hadde hatt 17. mai. Ja, men det er faktisk det er, ja, ja. Nei, altså Det må det er være mye litt greier. Lov å fire oppunder, da. Det er mye greier rundt Lillestrøm, men det er nedtur hvis det er et lag scorer. Altså, det verste er hvis et lag scorer, og du vet hvis du har krangla med en spiller underveis i kampen, og han jævelen skal opp i trynet ditt og liksom slenge et par ord ting når du har tapt på overtid der. Å, nei, men Kinni, hvis du har vært fitte mot en spiller under hele kampen Du har vært uprovosert fitte mot en spiller, fordi du er en fittespiller, kanskje, da. Hva skjer med deg? Ja, men også Det var også ikke skårer de fire setninger, og det var alt du fikk fram, liksom. Nei, så scorer Link på overtid. Ja. Så feirer han opp i trynet ditt. Du har jo fremprovosert det ganske bra, som Link sier, da. Så du fortjener jo kanskje den hyllesten imot deg, eller feiringa. Ja, jeg gjør det hvis jeg har vært en drittsekk gjennom hele tida. Når du er drittsekk hele tida, da kan ikke du klikke. Du har allerede klikka i 90 minutter. Så skal du klikke på at han endelig kan ta igjen? Hvis du ikke har vært det. Det er det jeg mener. Hvis du ikke har vært det. Ja, det er noe annet, da. Ja, det er litt sykt. Hvis du ikke har vært det, så er det noe annet, ja. Hvis du velger en spiller som ikke sier et ord. Jeg snakker om han drittsekken som har vært en drittsekk gjennom hele kampen. Og så skårer laget hans det målet, og så går han i tillegg opp i trynet på de andre. Ja, det er noe annet. Jeg hadde ikke gått og feira foran Østblokka, f.eks., hvis jeg ikke hadde fått dritt igjennom 90 meter. Går og feirer opp i trynet til Kanté, som ikke har sagt noen til noen gjennom hele kampen. Det blir som går i brann der, eller hva? Ja, da er du skrudd sammen riktig. Ja, det er det du begynner å lure på, da. Hva slags menneske er du, liksom? Ja, hva slags menneske er du? Kampene er over. Det som er sinnssykt, Link, som jeg må dessverre si til deg, er at 14.11. og 17.11. spiller Norge landskamper igjen mot Slovenia og Kasakhstan. Så da er dessverre landslagspause like rundt hjørnet nå igjen. Under en måned til. Skal spille mot Kasakhstan igjen? Yes, men nå på hjemmebane, så slipper du å fly med mellomlanding og masse millioner av Da slipper vi å bruke de 3 millionene på privat for deg, Kinni. Men Kinni, hva tenker du om at man må vente med Eliteserien, så at de avslutter de siste to rundene etter landslagspausen? Og da strekker altså Eliteserien seg til 1.12. Altså det er faktisk, i desember. Det er helt utrolig. Men det viser at uansett hva slags kompetanse du sitter på, uansett hva slags person du er, så kan du faktisk få jobb. Det viser at du kan jobbe uten å ha hjerne. Og den 7.12. altså, spilles cupfinalen. 7.12., ja. Det blir bare å se på TV med kakao og under teppet. Link, kanskje i Spania? Kanskje i Spania, faktisk. Jeg var jo og så på en sånn NM-finale med Stian for noen år tilbake. Det var sånn at Molde-Bodø-Glimt. Ja, det var så kaldt. Det begynte å snø til slutt. Du satt bare i den der bunkeren på Ullevål der det er kiosk, og sto der. Du bare, ja, det går bra. Ikke bare det. Vi hadde ikke sett Amal på Rygene på fryktelig lenge. En venn av oss. Vi dro før vi hilste på ham. Det var noen som blei med å hilse på ham. Jeg, Kinni og jeg, dessverre. Vi tenkte ikke på ham, vi var så kalde. At vi glemte å tenke på ham. Vi sa bare at vi ser ham sikkert neste år. Ja, det er for kaldt nå. Godt nyttår. Ha det bra. Da fikk jeg litt dårlig samvittighet på veien, men det var fryktelig deilig å sitte i bilen. Det var godvær da, når vi gikk til stadion. Husker du det, Kinni? Ja, det er greit. Da koste vi oss. Da hadde du TikTok live og
Alt var fryd og Det var gammen. fint. På vei til er greit. Klink med link. Vet du hva det er? I den Brann-Rosenborg-kampen så er det én ting som irriterer meg. Og det er at jeg tror det er Blomberg som dribler seg gjennom Rosenborg. Og så kommer Seide, midtstopperen. Han takler, men istedenfor at Brann-spilleren faller, så velger han å prøve å fortsette. Men han blir jo hindra, så Bang går ut av spill. Fordi han blir takla, men han bare prøver å stå på beina. I de situasjonene der så mener jeg at hvis du blir hindra såpass mye, og du står på, velger å prøve å stå på beina, dommeren må bare gå og blåse straffe. Burde lese spillet som dommer. Ja, her, det er klink straffe. Hvis han faller, så blåser du straffe uansett. Men han er ærlig, han prøver å stå på beina, men han blir hindra, så han rekker ikke ballen. For han faktisk blir hindra. Da jeg mener det skal være klink straffe. Og det er Selv om nettopp. du selv om du prøver. Ja, altså, selv om du prøver å stå på beina, så blir han jo hindra. Man er faktisk ærlig og prøver å ikke falle. Og da altså, enten så må du jo gi samme Filme. straffe, eller så må du tolerere at spillere prøver å filme, da. Det er jo greit, faktisk. Er det noe Så positivt, da? hæ? Er det noe positivt? Om det er noe positivt? Det må være at han prøvde å stå på beina. Ja, det er jo det positive, men kan ikke ta dobbel positiv for Brann. Nei, Sandefjord, da. Kan ikke bare trille den til dem. Det fortjener de. Jo, faktisk, de skal få litt skryt i disse harde tider. Eller ikke harde nå lenger, da, fordi de har lag under seg på tabellen. De er på safe place. Så de kan jo bare cruise inn til fornya eliteseriekontrakt i dag. Eliteserien Fantasy er ikke noe vits å snakke så mye om. Den er snart ferdig. Men Fantasy Premier League, eller Premier League Fantasy, der jeg må si jeg er over average, men det er ikke med mye, med 4 poeng. Jeg bomma på alt unntatt Sala og Vardy denne runden. Jeg Nei, kan ikke si Chris Wood putta i dag, faktisk. Ja, det hjelper ikke meg. Jo, ja, han spiller nå. Han har putta. Ja, da har han henta seg inn. Jeg liker at du følger med på mitt lag, Kenny. Men hvordan gikk det med dere denne runden? Nei, ikke tenk på det. Nå ses vi. Link med 21 poeng. Nå ses vi neste helg, og så tenker vi ikke noe mer på det. Link med 21 poeng. Det er Kinni, du har 39. Du leverer også, men hva er det Link driver med? Jeg er full lekkasje på laget mitt. Den middagen kan vi vel spikre fast ganske snart, ja. Ja, jeg flyr hva Den som må helst i fly for å pris få, hjem ja. for å spise en Fordi middag. den må nok fly for å få, ja. Link, tips til neste runde av Fancy. Salah leverer han fortsatt. Haaland, må han ut? Da er det ikke vits å cappe lenger. Det har jeg funnet ut av. Så bare stol på meg. Det har jeg gjort nå et par kamper på rad, og det Selv om han møter Southampton. Ja. Ikke vits. Glem han. Ta en Kenny, stram pause på laget. noen tips til Kenny? Nei, jeg bare gjør det motsatte av det Link gjør. Altså, jeg capper Haaland nå mot Southampton. Og med det, lyttere, så sier vi vinner du og får flest poeng neste runde av Premier League Fantasy, send oss DM, fordi da får du en premie i posten. Vi høres. Vi høres.